hjertelig velkommen til deg og til vår sending her fra Studio 1 på TV Visjon Norge. En kanal som hverken slumrer eller sover, og som forandrer liv i aller høyeste grad. Og i kveld så får vi et veldig interessant program. Vi har med oss også Einar Salvesen. Han er psykolog, spesialist, står det her. Og som kanskje mange av dere har fått med dere, så har vi jo en sak nå som har skapt ganske stor temperatur, ikke bare i Norge, men også i verden for øvrig. Og det gjelder jo da denne situasjonen som dreier seg om denne barnevernssaken i Naustdal. Der har Einar Salvesen engasjert seg kraftig, og han har en del skarpe meninger og tanker rundt det norske barnevernet, som også, det har vært tusenvis av demonstranter i verden, som har protestert mot nettopp det norske barnevernet. Så det skal bli interessant å høre hva Einar har å si om det. Ja, da har vi satt oss godt til rette her, og jeg ønsker psykolog, og det står her psykologspesialist Einar Salvesen. Ja. Er det noe mer enn bare det å være psykolog, at du er psykologspesialist? Ja, det er altså en spesialistutdannelse som kommer etter at du er ferdig på universitetet. Det er det. Det er en 5-årig utdannelse. Ja. Ja. Det er en årsak til at du er her i dag, Einar, fordi at det har jo vært oppe i media nå i noen uker en sak borte på Naustdal, Ja. hvor barnevernet greip inn og tok 5 barn, fjernet de fra en familie. Vi har fått inn deg, for du har vært litt engasjert, kanskje ikke nødvendigvis i hele saken personlig, men du har i mange år samarbeidet med barnevernet. Ja, jeg har hatt mye godt samarbeid med barnevernet. Jeg må understreke det. Og jeg har også hatt mange saker, og sett mange saker hvor barnevernet håndterer dette på en utmerket måte. Det er mye godt barnevern i Norge. Det må jeg understreke av den grunn at jeg har også erfart noe annet. Og da har det vært liten respons fra ansvarlige. Og da har jeg liksom kommet litt ut på sidelinjen i forhold til at jeg da ikke støtter eller er positiv nok i forhold til barnevernets funksjon i Norge. Det er helt feil. Kanskje jeg skal ta det fra begynnelsen. Ja, altså jeg vil gjerne høre hvordan du egentlig kom inn i denne saken. For vi må jo liksom kanskje opplyse seerne også om denne Naustdal-saken, bare litt i detaljer. Hva er det det dreier seg om der? Ta den først da. Hva gjelder det? For vi har også et lite innslag i forbindelse med en demonstrasjon av mange, ikke bare i Norge, men faktisk i over 40 land i verden, blant annet USA og Canada. Hva gjelder denne Naustdal-saken for den som ikke har fått med seg det? Ja, altså de har jo vært hos meg. Jeg har lest dokumentasjonen i saken, så jeg kjenner sakens forskjellige sider. Og jeg må jo si at hvis jeg hadde vært barnevernssjef, så hadde jeg også rykket inn. Men jeg hadde ikke tatt barna ut av hjemmet, slik som de har gjort. Så jeg er jo ikke i tvil om at det å ta barna ut av hjemmet var feil. Man kunne brukt helt andre intervensjoner for å hjelpe denne familien i forhold til hva de trengte hjelp til. Så jeg synes det er en vanvittig stor tragedie når de fjerner barna på den måten for de barna det gjelder. Det er jeg ikke i tvil om som fagperson og som menneske. Men hvordan ble du engasjert i det her? Jo, de tok kontakt med meg, for jeg har jo da profilert meg i artikler og i mange saker om måter å tilnærme seg hjemmene på når det er problemer der. Og de har kontaktet meg for at de ville jeg skulle snakke med dem og få støtte og veiledning, kan du si. Hvordan begynte hele saken? Det kom en bekymringsmelding fra var en lærer på den skolen hvor de barna gikk? Ja, altså folk er jo da pliktig til å melde bekymring hvis det er et eller annet de er bekymret for. Og lærere melder, jeg har vært borti saker hvor lærere melder bekymring, og det er det full grunn til. Men så den måten barnevernet takler bekymringsmeldingen på, den er ikke alltid slik da skolen ønsker. Og sånn også i dette tilfellet. For de hadde vel ventet at barnevernet skulle gå inn med bistand og veiledning. Men det har ikke skjedd i denne saken? Nei. De kom bare inn og tok barna? Ja. Men hva er etterspillet, og hvorfor skjer sånne ting? Ja, det har jeg mye å si om. Hvorfor skjer sånne ting? Ja, altså jeg tenker jo det at hvis dette barnevernet hadde vært kompetent på dialogprosesser, så hadde de gått inn i hjemmet
Og så hadde de kunnet observere hva som skjedde. De kunne trygget situasjonen. Det flere måter å gjøre det på. Mor kunne kommet et sted, for eksempel, eller hele familien kunne kommet et sted, eller man kunne hatt et team som arbeidet tett opp mot hjemmet. Da ville man kunne få frem fakta i saken på en helt annen måte enn man får nå, når man har fjernet barna. Man ville kunnet bidra med veiledning hvis det var ting i oppdragelsen som skulle være annerledes. Ja, det var det jo. Man kunne sett om foreldrene, eller hvordan foreldrene responderte på veiledning, om de kunne endre atferd. Alt dette ville man fått, og er det man trenger i sånne saker. Og det får man ikke nå. Nei. Men det har jo kommet en dom i denne saken her. Ja. Og du sier at barnevernet ikke har vært kompetent. Og jeg mener, da blir jo, kan du si, det blir jo David mot Goliat. Dette er det David mot svikter Goliat. i rettssystemet vårt. Er det det du sier? Jeg sier at det finnes et ukjent antall saker hvor det svikter i alle ledd. Og da vil jeg gjerne begynne fra begynnelsen. Det tar ikke så lang tid. Altså, jeg ble kontaktet av en advokat for 4 år siden som ville at jeg skulle se på en barnevernssak. En sakkyndig rapport. Det gjorde jeg. Jeg så at den rapporten var veldig spekulativ. At det var mange påstander om mor som var veldig dårlig underbygget. Altså veldig dårlig faktagrunnlag. Barna hadde vært i fosterhjem i 2,5 år. Så det hadde gått i rettsinstans etter rettsinstans etter rettsinstans, og det hadde vært sakkyndig inne. Så alle sikringsmekanismene var tatt i funksjon. Altså Barnevernet utreder en sak, og så har du sikringsmekanismer. Det er jo den sakkyndige, ofte sånne som meg, spesialister i klinisk psykologi. Og så kommer rettsvesenet, som også representerer en sikringsinstans for at dette er en riktig avgjørelse. Jeg vitner i retten. Jeg presenterer mitt syn på rapporten, som jeg synes er spekulativ, og at det ikke er grunnlag for den avgjørelsen som ble tatt. For å gjøre en lang historie kort, barna ble tilbakeført. Jeg erfarte da at i denne saken hadde det vært svikt i alle ledd. Mor hadde ikke noe personlighetsforstyrrelse, som var påstanden. Mor kunne samarbeide, påstanden var at hun ikke kunne det. Sakkyndige hadde konkludert med at mor ikke burde ha mer med barna å gjøre, altså ikke ha noe besøksrett i fosterhjemmet. Blant annet begrunnet hun det med at den eldste datteren ble så urolig før mor kom. Jeg fulgte opp familien etterpå, som sagt, og datteren spurte henne om dette, hvorfor hun ble så urolig før mor kom. For det vil da tolkes som såkalt retraumatisering, altså at hun skulle hatt så dårlig hjemme at når mor kom, så blir hun urolig. Det er en klassiker i disse sakene, og veldig ensidig tolkning. Og så sier hun det at nei, det var for da begynte jeg allerede å grue meg for at mor skulle reise hjem, for jeg savnet henne så veldig. Så når barna var vel tilbake i lokalsamfunnet, så slet de jo med det som hadde skjedd, og jeg foreslo da både for sakkyndig og barnevernsleder at vi skulle sette oss rundt bordet og møte foreldre og barn, slik at de kunne få verdigheten sin tilbake. Det nektet begge parter. Psykologen gikk til Psykologforeningen og fikk faktisk støtte for at hun ikke behøvde å gjøre dette. Da tenker jeg, her er det svikt i alle ledd. Her er det svikt i evnen til å utrede et faktum. Her er det svikt i etikken, når de ikke er villige til å sette seg rundt bordet etterpå og innrømme feil. Her svikter dommeren fordi de lyster på den sakkyndige. Jeg ser jo den en slags nesegrus. Altså dommerne har veldig lett for å følge den sakkyndiges slutning, uten at de forholder seg kritisk til den vurderingen og konklusjonen som sakkyndige kommer med. Det ser jeg i sak etter sak. Alt dette ser vi i denne saken. Den hadde gått da rundt og var tilbake. Den hadde gått i nemnda, og den hadde gått i tingretten. Om den hadde gått til lagmannsretten, det husker jeg ikke. Den var i alle fall tilbake i nemnda da de fikk medhold på tilbakeføring. Men det er et eksempel på at det svikter i alle ledd. Og så opplevde jeg det i flere saker. Og så skrev jeg artikler om dette, og så fikk jeg ikke noe respons fra de ansvarlige. Men jeg fikk masse respons fra fastleger, folk som hadde jobbet med barnevern på forskjellige måter, også psykologer. Da skjønte jeg at dette er et stort problem. Det er ikke bare de få sakene jeg har hatt. Nei, det er snart ferdig. Bare ta det siste. Det går bra. Og så skrev jeg om dette, og det var ingen som interesserte seg for det av de som var ansvarlige. Veldig vanskelig å nå de ansvarlige. Jeg tenker ikke da på politisk nivå, for de var interessert. Jeg var både hos Thorkildsen og har vært hos Horne, og jeg synes at Horne prøver å gjøre noe med dette. Det er min oppfatning.
Men de som ikke er interessert i det, som burde være der, det er jo de som sitter i toppene på Bufetat og i Psykologforeningen osv. De forholder seg veldig tause. Og på bakgrunn av det så fikk jeg ideen til å lage en bekymringsmelding til staten, til Horne. Og Gro Hillestad Thune og jeg satte i gang med det, og fikk en gruppe sammen. Og vi lagde et skriv. Og dette ble sendt rundt til 130 fagpersoner, og i dag er det 170 som har undertegnet det skrivet. Og det er den fokuserer på de sakene som ikke fungerer. Ikke på alle de sakene som fungerer. La oss si at 80% fungerer bra, 90%, hva vet jeg. Men det er en del saker som ikke fungerer. Vi vet ikke hvor mange det er, og hvor det svikter i alle ledd. Og det har nå 170 fagpersoner underskrevet på, og lite har likevel skjedd. Dette blir da, i den grad det blir kommentert, så sier man at det er mytedannelser. Ikke sant? Altså, myter. Ja. Formannen i Foreningen for sakkyndige, Katrin Koch, hadde gått ut og sagt at vi spredde myter. Jeg synes jo det er veldig uinteressant uttalelse. Det er mye bedre at vi satte oss rundt bordet og kom i en skikkelig dialog rundt dette. Så jeg synes vi møter en veldig benektende holdning fra de som sitter i stillinger som kan være avgjørende for hva slags barnevern vi skal ha. Jeg har ønske om at vi kan sette oss rundt bordet og ha en skikkelig dialog om de sakene som vi opplever at det blir uansvarlige beslutninger som da går utover barn og familier. Dette er en sånn sak. Dette er ett eksempel. Og det er klassikere som går igjen. Men er det sånn da at den Naustdal-saka eksempelvis, det er ikke bare den saken der som har fått deg til å gjøre et skriv og sette i gang en underskriftskampanje? For det svikter i flere saker, ikke bare i Naustdal-saken. Åpenbart, siden det er så mange som vil underskrive et slikt skriv, og siden jeg har fått så mye respons fra folk som kjenner seg igjen i det jeg skriver. For jeg skriver om mine opplevelser av saker, og andre sier akkurat slik er det. Jeg hadde en barnevernsleder som ringte meg, og tidligere barnevernsleder, og hun sa at jeg har lest det du skriver, du må komme over her, og så må vi ha en slags gjennomgang av vårt barnevern. Alt du sier er sånn som jeg opplever det selv. Vi kjører i grøfta begge veier. Vi tar ikke de barna vi skulle ta, men så tar vi de barna vi ikke skulle ta. Ikke sant? Dette opplever folk. Dette betyr ikke at det ikke er mye bra barnevern. Det må jeg understreke. For ellers så blir hele debatten forsimplet. Men da må vi jo inn på nerven litt i det der. Men la oss informere og opplyse våre seere på litt av prosedyren når det kommer en bekymringsmelding. Hva er det som skjer da? Jo, da er det vel barnevernet som må oppnevne en sakkyndig som må uttale seg om den situasjonen. Er det ikke så? Nei, barnevernet utreder først. Da. De har jo sine egne... Så må de ha en sakkyndig som uttaler seg om? De må ikke det. Det kommer gjerne inn i etterkant. Det er i hvert fall min erfaring. At når saken men det blir ikke oppnevnt en psykolog også i slike tilfeller? Nei, ikke bestandig. Nei. Men de kan oppnevne psykolog. Og barnevernet kan oppnevne psykologen. Og det er jo også litt betenkelig, for det blir litt sånn boken foran havresekken. Dette er godt betalte oppdrag, veldig godt betalte for psykologer, ut fra hva psykologer pleier å bli betalt. Så her er det snakk om inhabilitet fra psykologens side. Det er dette jeg vil inn på, for jeg har forstått det sånn også at disse psykologene som da blir oppnevnt i sånne saker, at de på en måte, at det er et pengespørsmål. Det er et levebrød for psykologene. Men er det sånn å forstå at de blir kjøpt og betalt av barnevernet? Eksempel, bekymringsmeldingen. Det var da en psykolog som sier til meg at jeg støtter jo det, du vet jo at jeg er enig i det som står der. Hvis jeg skriver under på dette, så får jeg ikke flere oppdrag. Det sier jo litt. Det er flere som har villet skrive under på bekymringsmeldingen, som av karrieremessige grunner ikke gjør det. Nettopp. Har du gått offentlig ut med det her? Ja, den foreligger, og den kan jeg sende dere. Med liste over de som... Det er en lang liste der av folk som har... Er det det som har skjedd i den saken her med Naustdal, at det er oppnevnt en psykolog som... Nei, foreløpig har det ikke vært noen sakkyndige. Så nå er det viktig hvem vi får som sakkyndig, for det er veldig viktig for sakens utfall. Sakkyndige vi kan ende opp helt forskjellige steder. Det viser jo også hvor dårlig denne sakkyndigheten er, i og med at det er så forskjellig, det er så stort sprik. Men hvis vi går litt inn på disse overskriftene som har vært, for eksempel i den Naustdal-saken. Det har vært mange overskrifter i Norge og i utlandet. Norsk barnevern er et Gestapo-system. Det var den tsjekkiske presidenten som sa det. Norge er ikke Sovjetunionen.
kristen protestbølge mot norsk barnevern. Ja. Spesialenheten kritisk til politimakt. Mhm. Og det er også en høy internasjonal temperatur. Etter det jeg kan ha sett og lest, så er det jo i hvert fall 40 land i verden i dag hvor det har vært massive demonstrasjoner, blant annet også USA og Canada. Ja. Jeg ser her at det er advokater som slår alarm om dette her. Norske advokater. Norske advokater Ja, ja. og andre advokater, Ja, etter det jeg har lest. Ja, ja. Og det står også, det er også kommet så langt at det er en såkalt, de kaller det for barneterror. Og et uttrykk som da ble brukt også under Nazi-Tysklands regime, Lebensborn. Hvor det var Gestapo da, som kontrollerte alt av disse her familiene og hadde kontroll på, Ja, nettopp. på det. Ja. Vil du si at det er så ekstremt? Nei, det vil jeg jo ikke si. Men jeg vil si det annerledes. Jeg vil si at jeg vet ikke hvor mange kontorer det er. La oss si det er 500 lokale kontorer. Ja. Barnevernskontorer. I Norge. Og vi må også legge til grunn de har veldig mye makt. De har makt til å gå inn med et akuttvedtak og ta barna. Så kommer det riktig opp i nemnda, som er en sikkerhetsinstans, men i 99% av tilfellene tror jeg, så følger nemnda barnevernets avgjørelse. Og foreldrene har jo hatt liten mulighet da, til å bringe inn vitner og på en måte motbevise barnevernets påstander. Så de stiller svakt, og barnevernets oppfatning blir da ofte tatt til følge. Og barna er da allerede tatt ut av hjemmet ved et akuttvedtak, men er altså fått sin velsignelse gjennom nemndsapparatet. Og så kommer rettssaken, men det tar noen måneder. Så sånn skrider det frem. Og da er det jo, har jeg selv sett i noen av disse sakene at dette var feil. Barna skulle ikke vært tatt ut av hjemmet. Det skulle kanskje vært satt inn tiltak. Det er andre ting som skulle vært satt i gang. Eksempelvis Naustdal-saken, hvor jeg synes det er en hjerteskjærende måte de har gjort det på. Ikke til beste for barna i det hele tatt, tvert imot. Det er jeg overbevist om. Og der kunne man gått inn med tiltak. Det er et eksempel. Og det er de sakene som er viktige. Og hvor mange sånne saker det vet vi ikke. Det er masse godt arbeid barnevernet gjør, men det er altså noen kontorer som har et dårlig funksjonsnivå, som er dysfunksjonelle i forhold til oppgaven. Og jeg tror denne blandingen av makt og mangel på å være kompetent i forhold til inkompetanse, makt koblet med inkompetanse, det må vi bort fra. Vi må gjøre noe med akuttvedtakene. De må kanskje gå over til fagteam, et eller annet form for fagteam, som kan samarbeide og virkelig utrede sakene. Som går på fastland? Yes! Akkurat det. Jeg skulle til å si det. Altså, da er jeg inne på sakkyndighet. Så det er ett poeng. Da kan jeg ta sakkyndighetsordningen nå. Den burde forandres. Der burde det være psykologer som var fast lønnet, som kunne jobbe sammen i team. Det er flere fordeler med det. Da kunne man få inn teamet kunne representere en ekspertise som man trenger, som ikke én psykolog besitter. Ikke sant? Psykologene er ikke nødvendigvis kvalifisert til å utrede en sak. Det kommer an på sakens art. Vi blir brukt likevel helt ukritisk. Hvis vi hadde et psykologteam med forskjellig ekspertise, og som hadde det jeg kaller den menneskelige faktor innabords, for det er viktig her, og det får du ikke nødvendigvis ved å bli psykolog. Den menneskelige faktor, det betyr at du er god på å skape dialog, du er god på å få frem hva folk mener, tenker og tror, du er god til å skape trygghet, og så videre. Alle disse faktorene som skal til for at vi kan måle omsorgsevne, må egentlig være der. Og det er ikke noe krav. Så vi måtte skape et team som var gode på den menneskelige faktor. Skal du ansette mellomledere i dag, så spør man etter om de kan håndtere det mennesker, ikke sant? Og det gjør man ikke i dette systemet, og det burde man. Og da tror jeg mye er gjort. Hvis man burde kvitt sakkyndighetsordningen og fikk inn kvalifiserte team av psykologer. Ja, som ikke var avhengig av den pengestrømmen. Ja, pengestrømmen og inkompetansen, som jeg ser blant mange sakkyndige. Det er trist å høre, altså. Ja, det er trist. Og av og til tenker jeg det er ikke mulig for et menneske med en 6-årig akademisk utdannelse og 5 års som spesialist, altså til å bli spesialist, så er det ikke mulig å skrive den type rapporter med så dårlig beslutningsgrunnlag. Og så ha den type konklusjoner og vurderinger som de har. For eksempel denne klassikeren om at barnas reaksjoner etter omsorgsovertagelsen er en følge av at det var så traumatisk hjemme, i stedet for at det er en følge av at det er savn. Og her har jeg sett kolleger være helt ukritiske, og da har jeg spurt meg selv hvorfor. Og da har jeg ikke annet svar enn at her er det inhabilitet inne i bildet. Ja. Eller så er de stokk dumme. Ja. Einar, vi skal se på det innslaget. Det var en demonstrasjon i forbindelse med den Naustdal-saken. La oss se på det innslaget, så kan vi prate litt mer etterpå. Ja. Følg med.
Vi står nå her rett før demonstrasjonen skal være, og jeg har møtt noen i familien til det som har skjedd. Og her står jeg med, jeg må si, bestemor. Ja, jeg er bestemor, ja. Og her har vi tante. Ja. Hvordan reagerte dere i familien når det her plutselig skjedde? Nei, det var et sjokk, og jeg sa til søsteren min hele tiden at ja, men det her går over, det kommer til å løse seg. Og det tror jeg jo fortsatt. Jeg har veldig tro på bønn, at det vil løse seg, at Gud han er mektig til å gripe inn. For ingenting er umulig for han, men det er jo å be og arbeide. Så vi tenker at det som skjer her nå, det er litt av det å arbeide. Ja. Jeg får si til deg, hva skjedde? Fikk dere noe forvarsel, eller skjedde det helt plutselig? Vi fikk ingen forvarsel. Absolutt ingen forvarsel. Det eneste var at jeg kan gjerne kjenne på med ting som var en liten stund forut, så jeg ned til deg, og så jeg ned på et papir fra skolen, og så jeg fikk liksom en følelse med ikke akkurat hva det gjaldt. Men når det har skjedd, så vet vi det har blitt stor oppmerksomhet over i hele verden, faktisk. Har dere fått mye støtte av, jeg vil si, først og fremst kristne og menigheter? Jeg får spørre om det først. Ja, altså jeg må si litt sånn betvilende, ja, for det først og fremst er det familien, vil jeg si, og de nærmeste som har støttet opp. Jeg har kanskje savnet litt den kristne støtte, spesielt fra medias side, at jeg skulle gjerne ønske at flere kristne hadde gått ut, og gjerne kristne ledere hadde gått ut, og så bare støtte oss. Men det har jo kommet litt snikende inn, og vi har jo generelt sett kjenner jeg på en veldig stor støtte, men det er både fra kjente, ukjente, kristne, ikke-kristne, politikere fra Romania og viktige fagfolk. Ja. Men når du sier det, ja, for vi ser jo det at det er en enorm støtte ute i samfunnet vårt, av ufrelste mennesker, for å si, som har meninger om det. Ja, og vi har som sagt, vi har opplevd veldig støtte ved seg i lokalsamfunnet. De kommer bort til oss og klemmer oss, og det er både Rød valgallianse, og det er Senterpartifolk, og det er forskjellige farger, og det er prester, og det er forskjellige, så vi kjenner jo godt veldig mange egentlig. Og vi kjenner at de er hjertelig med, og de sier de ber for oss, disse kristne da. Ja, til og med folk som kanskje ikke trodde eller vet ikke om jeg er kristne, de sier at de tenker og ber for oss, og det setter vi utrolig stor pris på. Og det er noe som vi ber, hver gang vi ber for denne saken, så ber vi at Gud må velsigne rikelig alle som er med og støtter oss. Og folk støtter på ulike måter. For å høre, hva har det siste dere liksom har fått beskjed om fra kommunen, fra barnevernet, har dere fått noen liksom meldinger underveis? De har vært veldig trege, altså det med virkelig seg og holdt igjen, så det føles at de må liksom ha skyts til for at de forstår at de må bevege seg, kan det virke som. Men det var vel etter mannen min, så sjelden griper pennen fatt, at han sette inn i lokalavisen om disse her barna som var så fanget, og vi vet ingenting gale om det. De har jo bytt oss opp i huset under restaurering et halvt år, og ingen andre kjenner til noe heller, så etter det stykket da ringte vel rådmannen opp og snakket om kanskje, han snakket om at de skulle prøve å få til et møte med, det var vel deg og kanskje fylket, men det var vinterferie nå og sånt, så får vi se. Ja. Men vi har jo sett at politikere fra flere partier har jo på nettet engasjert seg i den saken og støtter dere. Ja, men det er tommel opp her. Ja. Hvordan tar du det som bestemor oppi sånt? Føler du deg hjelpeløs? Jeg tror vi er liksom på en måte opptatt hele tiden av er det noe vi kan bidra med? Og så kjenner vi, jeg tror det er all den bønnen og dette her i bakgrunnen, at vi blir båret ut av faktisk, altså. Så det er vi veldig takknemlige, så jeg sier så datteren her at det er vi, ja, at det er veldig godt. Men det må jo være veldig godt å kunne se i media at de støtter det rundt hele verden. Det er tusenvis av mennesker som har demonstrert. Ja, absolutt. Vi blir jo liksom på bakoversveis positivt til alle som støtter, alle tusen. Så det gjør veldig godt.
Absolutt. Og at det må bli kanskje hjelp for flere, for vi tror det er mange som trenger å bli fri, rett og slett, som ikke skulle ha vært tatt, og som skulle blitt fri, rett og slett. Så kan det bidra med det, selv om vi synes det er uforståelig at dette skulle hende, så har vi sammenlignet gjerne med Josef i brønnen, og han ble til redning for både familien og Egypt, skulle jeg si. Og i det som har skjedd med deres familie, så har vi jo fått masse tilbakemeldinger av andre episoder som det har skjedd lignende ting med. Så folket, vi må stå sammen. Ja. Amen. Tusen takk til dere så langt. Nå skal vi følge med, for nå starter demonstrasjonen her. Og som vi ser er mye plakater, og det er folk som stiller opp. Så Gud velsigne dere. Takk. Likeså. Det er mange såre sjeler som står her i dag, og har medfølelse med deg. Det er ungene deres. Cuando Hassi ha venido el Barnabán, ¿dónde está el Barnabán? Cuando menini hum bebés, Mine på grunn av rutiner som flyttet, og jeg får bare sett det 6 ganger i året med tilsyn. Og guttene vil være med meg, jeg får ikke være med dem, og de har gitt dem til en far som ikke kan komme. Ja, jeg sitter her med spesialpsykolog, eller psykologspesialist Einar Salvesen. Og vi prater varmt, altså når reklamen gikk her, vi prater om et ganske ømt tema, og det er menneskesyn på, og menneskeverd, hvordan mennesker ser på verdien av mennesket. Og du sa jo her nå, mens reklamen gikk, Einar, at det er en totalitær stat. Et lite lokalt barnevernskontor kan være en totalitær stat. Hvordan er menneskesynet til disse menneskene som sitter og styrer dette her? Det handler jo om penger og makt, og ikke menneskets verdi. Ja, så nå tror jeg ikke det at man tjener spesielt godt på å jobbe med barnevern, så det må handle om makt. Og det handler nok om flere ting, men en ting er makt. Det jeg opplever, det er jo at enkelte, og dette er enkelte kontorer, jeg må understreke igjen, det er masse godt samarbeid med barnevernskontorer, absolutt, hvor man viser hverandre respekt, og på en måte det er en Men det er noen saker som skiller seg veldig godt ut. I noen saker så har jeg opplevd barnevernskontorene som lukkete, autoritære systemer, og med den makten de har, så er det veldig farlig, hvor de hindrer innsyn. For eksempel måten de skriver referatene på. De sitter og skriver referatene uten å vise det frem til foreldrene etter et møte. Foreldrene ser på referatene og sier dette sa vi jo ikke, og vi mente det ikke slik, og så videre. Altså masse misforståelser. Ingen dialog om referatene med barnevernet. Det er jo en veldig primitiv organisasjon. Det er en veldig primitiv. Nå synes jeg du var snill når du sa primitivt. Ja. Og det er masse sånne, og det er ingen altså det er ikke noen evaluering av møtene de har sammen med foreldrene. Det er ikke noen evaluering av egen praksis med de praktiserer overfor. De manipulerer jo fakta ved at de forandrer på innholdet i rapporten. Og disse referatene, som du sier? Ja, det jeg sier at de skriver sine referater uten å ta med alle de som har vært med på med utgangspunkt på referatet. Og i en moderne organisasjon så ville man jo på en måte blitt enige om et referat. Sånn gjøres det ikke. Og det er også sakkyndige som skriver rapporter uten at det blir lest opp for klientene. Jeg vil alltid være veldig nøye med det, og da kan man oppklare mange misforståelser og forskjelligheter. Man blir ikke enig om alle ting, men da har de i hvert fall fått sjansen til å se på det og komme med sin kommentar. Det er en menneskerett. Det er veldig mange sånne ting ved noen av disse barnevernskontorene som jeg mener de bør utvikle seg på. Så et annet eksempel er jo dette med å evaluere egen praksis. Altså hvordan syns dere dette møtet gikk? Hvordan fungerte jeg som leder for møtet, for eksempel? Og spørre foreldrene om det, for eksempel. Hva syns dere om samspillet vårt? Er det noe dere er misfornøyd med? Det burde jo være en normal prosedyre. Dette er jo sånn som gode bedrifter fungerer. Og da vil jeg si en generell evaluering av hele situasjonen. Av egen praksis, sammen med kunden, da, hvis det var en bedrift. Og den tenkningen burde komme mye mer inn i barnevernet. Og dette finnes det jo masse programmer for. Og
her tenker jeg at dette en mangelvare i enkelte kontorer. Jeg må understreke det igjen. Og det har tragiske følger, fordi de har så mye makt. Det jo ikke noen annen som har så mye makt i vårt samfunn som et lite barnevernskontor, når de kan gå inn og ta barna. Og når sikringsmekanismene, som jeg nå har forklart, faktisk ikke fungerer så godt som vi ønsker. Og den som lider under det, familiene. Men du, vi nærmer oss slutten veldig fort med deg. Og du kunne sikkert sitte her vi kunne sitte i hele kveld og prate om dette her. Men vi har hørt nå da om dette inkompetente prosessene som foregår i de lokale barnevernssakene. Noen, ikke alle. Det skjer også veldig mye bra. Langt fra alle, men det denne her maktmisbruken, vi må jo kalle det det, og det blir jo direkte justismord, det som foregår. Og da må vi spørre spørsmålet helt til slutt, som du må svare kort på, for forstått at du skal av gårde. Og vi skal ha nye gjester, så du må bare følge med. Det jo det, hva kan gjøres, hva kan jeg gjøre, hva kan vi gjøre, og hva bør neste steg være for å få en forandring på dette her? Dette må vi jo til grunns. Ja, altså jeg kan ikke fatte at det så vanskelig å sette i gang utviklingsprogrammer i enkelte barnevernskontorer, hvor man får en sånn læringsorganisasjon, hvor man evaluerer praksis og får en annen holdning overfor de klientene man har og så videre. Det burde la seg gjøre. Og det burde la seg gjøre å legge vekk den sakkyndighetsordningen vi har, og skape de teamene jeg snakket om i sted, hvor det en ekspertise, et antall psykologer da, som fast ansatt på fast lønn, og som da kan gå inn i sakene, og at akuttvedtaket flyttes ut av det lokale barnevernskontor. Opp til en instans som har mer kompetanse. Men det sånn for eksempel nå, hvis hva vet jeg? Det kan jo hende at det sitter noen seere der ute som har kompetanse, og helt enig med deg, og kanskje kjenner på at de ønsker å hjelpe deg og bidra til å kanskje få et gjennombrudd i et sånt Du har jo sendt en bekymringsmelding, sier du, til staten, eller til barnevernet. Ja, altså... Og jeg mener, du trenger jo hjelp for å få gjennomslag for dette her, og for at denne maktmisbruken må avsløres. Ja, vi en gruppe som har sendt en bekymringsmelding, og vi har fått 170 Du må ha flere. Fagfolk. Ja, vi kan få mange hundre, men Gro Hillestad Thune og jeg som satte i gang dette, vi hadde ikke kapasitet og dataevne, holdt jeg på å si, til å nå så mange, så vi klarte da å finne 130 stykker. Og vi har 170 underskrifter. Vi kunne fått mange hundre, kanskje 1000. Det masse fastleger rundt omkring som har dårlig erfaring, eller har de samme erfaringene. Det masse psykologer, det masse jurister og så videre, folk som har jobbet med barnevern, som har erfart dette som vi beskriver i bekymringsmeldingen. Så det åpenbart et problem, og det forbauser meg i grunn at myndighetene ikke har gjort mer enn de har gjort etter at den bekymringsmeldingen har kommet. Vet du hva jeg foreslår, Einar? At her må du engasjere deg med folk som kan lage en eller annen form for dokumentar, en avslørende dokumentar, som viser dette inkompetente maktmisbruket som foregår i barnevern. Vi har jo hatt nå i flere måneder nå en sak som har satt søkelyset på det amerikanske rettssystemet ut ifra en serie som går på Netflix, som heter Making a Murderer. Og det kanskje mange av våre seere som har fått med seg den. Jeg har sett på den, og det dokumenterer da hvor korrupt og ødelagt det amerikanske rettssystemet Og der også det jo maktmisbruk og penger som styrer veldig mye av hvilken dom som blir tatt, og hvilke avgjørelser som blir tatt overfor, la oss si, uskyldige mennesker. Og menneskeverdet, det kommer ikke i fokus. Det noe helt annet som står i fokus hos sånne store maktapparater. Så det kanskje muligens også neste steg, at du får laget en dokumentar. Jeg mener, våre neste gjester, som du traff ute på Green Room, de har jo ikke gjort annet enn å dokumentert, kan du si, de har vært en stemme for de som ikke har en stemme. The Voice of the Voiceless har de jo engasjert seg i. Og det jo nettopp, det noen som får et hjerte for nettopp det som Einar brenner for her? Altså, hvem kan være en stemme for de som ikke blir hørt? Så sitter du der, så vær så snill å engasjere deg, for det nettopp derfor vi kristne lever. Vi står opp for rettferdigheten, og for å bringe liv, og for å ha det riktige og det sanne verdisynet når det gjelder mennesker. Jeg må få lov å si takk. Tida har bare flydd fra oss. Jeg skal få lov til å ha gleden av å bare ønske deg velkommen tilbake. Takk. Einar, det har vært en fryd å ha deg der, og tida har bare flydd ifra oss. Sånn det når man prater om interessante ting. Interessant. Hjertelig velkommen. Har du noe helt på slutten? Jeg må si to ting. Det ene at hvis jeg ikke hadde opplevd dette på nært hold selv,
så ville jeg ikke trodd at det var mulig i et moderne demokratisk samfunn at det kunne utvikle sånne systemer. Sånne små stater i staten, for å si det sånn, som har den type innhold som jeg har forklart. Det ville jeg ikke trodd, og det er vel noe av problemet at alle de menneskene som nå sitter og hører på dette, som ikke har sett dette på nært hold, de kan ha vanskelig for å tro det. Det skjønner jeg godt. Det andre er at jeg er veldig takknemlig for at dere bruker tid på dette, for dette er veldig viktig for veldig mange mennesker, det vi har sittet og snakket om her i dag. TV-visjon Tusen Norge, takk for det. vi taler der andre tider. Ja. Så dette er interessant for oss å få med. Flott. Takk skal du ha for at du kom. Takk.